Hei og velkommen til Camilles podcast Summa Summarum, som sponset av KLP, kommunenes og Helse-Norges eget pensjonsselskap. I denne podcasten prøver psykolog og lykkeforsker Ragnhild Bangnes og journalist Kjersti Kvam, som meg, å finne ut følgende. Kan man forutse hvordan fremtiden blir ved å se på hvordan livet blitt levd til nå? I dag skal vi bli kjent med en dame som jeg føler at jeg kjenner litt, fordi hun har vært radio- og tv-makkeren til søsteren min i mange år. Likevel det jo faktisk sånn at jeg ikke kjenner henne personlig. Så derfor gleder jeg meg ekstra til å bli kjent med dagens gjest. Velkommen, Kristine Riis. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Veldig hyggelig at du ville komme. Jeg føler at jeg kjenner deg litt også. Ja. og har også tenkt at, men egentlig ikke så godt personlig. Nei. Men det rart med det. Ja, nei, du blir ikke så godt kjent med meg i denne podcasten. Så nå. Det deg det skal handle om, heldigvis. Men du 39 år. Ja. Ja. Så du mamma til en liten gutt på 2. Ja. Ja. Og så du kjent fra på en måte humoravdelingen, hadde jeg nær sagt, i både radio og TV. Ja. Og akkurat nå så du mega aktuell i familien Lykke. Ja, jeg spiller mamman i familien Lykke. Mm-hmm. Randi, som da har 3 barn med 3 forskjellige menn. Ja. Og ikke er sammen med noen av dem. Og har liksom da i hvert fall en fjerde mann, det sikkert flere vi ikke vet om også, som... bor sammen da, og prøver å få det til å funke med barn og alt mulig, og foreldre som kommer på besøk, og det jo en sitcom, men også forbausende likt livet til veldig mange, tror jeg. Ja. Så det mye å kjenne seg igjen i, altså. Så bra. Men du jo 39 år. Nå har vi allerede sagt det to ganger. To ganger, ikke sant? 40 neste år. Ja, ikke sant? Fordi at det at du nærmer deg. Jeg vet det. Jeg tenker så mye på det. Tenker du på det? Altså, det har en slags 40-årskrise i Jeg vet ikke om jeg har en krise, men jeg tenker på det, og jeg synes jeg merker det også. Hvordan da? Altså, nei, mer grått hår, huden, tennene, kroppen. Altså, at jeg merker at jeg holder på å bli eldre, sant? Ja. Det er jo sånn der. Mm. Mm. Det er jo ikke bare en følelse. Det er jo... Ja. Det er sant. Det er fakta. Så det kan jeg jo kjenne litt på. Ja. Og så raser det jo en veldig sånn debatt om dagen, liksom, med det der med kvinner og markedsverdi når vi blir litt eldre og sånn. Ja. Mm. Og det kjenner jeg liksom at det kan jeg ha noen tanker om. Og det har jeg tenkt på før den debatten begynte å... Ja, for å høre hva slags tanker du har om det. Nei, men bare det at man tenker litt på sånne ting som kvinne. At hvem er jeg nå? Mm. Nå er jeg 40. Jeg er ikke 28 lenger og litt sånn ung og lovende og helt rynkefri liksom. Og kan gjøre hva jeg vil og stikke på byen og alt sånt. Jeg er på en måte... hva er jeg midt i livet liksom? Kanskje, ja. Ja, forhåpentligvis. Ja. Så det kjenner litt på den, altså. Men altså, du kjenner på en fallende markedsverdi? Jeg litt usikker på hva den markedsverdien er, ja. Mm. Altså, det kan jo være økende, jeg vet ikke. Jeg har hørt at noen sier at den er økende. Ja. Men så lar jeg meg ikke så mye påvirke av det heller. Men, ja. Men markedsverdi, på hvilket marked, tenker du? Nei, det er vel alle markeder, altså menn, jobb. Mm. Alt sånt da. Mm. Lavere generalisert markedsverdi. Ja, ja. Ja. Men hva tenker du da, Ragnhild, i forhold til det med 40-årskrisa eller den synkende markedsverdi? Er det liksom uunngåelig for oss? Det er nok uunngåelig i hvert fall at man får litt sånn mer hud og gråere hår. Ja. Mer hud, ja. Er det vi får? Mer løsere hud? Var det ikke det du snakket om? Jo, det, liksom, man, det er jo et faktum at man endrer seg, og for mange er det sikkert en sånn en slags identitetskrise, ikke sant? Og det er mange utfordringer sånn, midtveis i livet. Mm. Men så ser man jo også at 40-åringer i Norge er mer fornøyd enn det 30-åringer er, og 20-åringer er, og 15-åringer er. Det kjenner jeg meg igjen i. Ja. Så det kommer med mye, mye positivt også, og så snakker man om det er sånn ukurve i lykken og livskvaliteten. Men hvor stor den er, det vet jeg ikke, og hvor vesentlig den er i Norge egentlig. Mm. Og så bryr man seg jo ikke så mye lenger heller. Altså, jeg kan si at det er veldig mange de jeg ikke bryr meg om. Mm. Så det er noen ting som, ikke sant? Ja vel, så er det en del ting som er litt mer problematiske, og noen er nok mer stresset, og man merker, altså noen får
ikke sant, sykdommer eller har barn som maser og tjaser, enten det tenåringer eller små, ikke sant, foreldre som begynner å trenge litt mer assistanse, det mange, ikke sant, og jobben som presser på, men så kommer det jo med kanskje andre goder også, ikke sant? Men du, I summa summarum så skal vi gå inn I den livslinja som du har sendt oss. Yes. Vi skal snakke litt om de viktige hendelsene I livet ditt. Så skal vi se litt på fremtidsdrømmer, og til slutt så skal vi feire 8-årsdagen din. Spennende. Ja, da holder Ragnhild en tale hvor vi får et slags kvalifisert innblikk. Da, har du glad I å holde tale? Det aldri holdt 8-årsdagen før jeg ble lurt inn I denne podcasten, faktisk. Har du holdt mange? Nå har jeg holdt 19 stykker, faktisk. Ja. Snart 20. Ja. Vi skal gå gjennom de ulike fasene I livet, men vi begynner alltid nå, og med å etablere dagsformen. Så hvordan har du det akkurat nå I dag? For at jeg har det bra. Ja. Så jeg har det ganske fint. Jeg ikke så veldig trøtt. Når man har små barn, så man jo på den skalaen. Jeg utslitt I dag? Nei, ikke så veldig. Har gjort hyggelige ting. Har noe å glede meg til. Glede meg til jul. Ja. Du glad I jul, da? Ja, for blitt det mer og mer. Jeg gleder meg til julen. Jeg kjenner at jeg litt sånn... I år så har jeg liksom klart å bestille julekort litt tidlig, som jeg skal sende ut med bilder og sånn. Ja. Det føler jeg var litt sånn... Jeg måtte bli 39, for jeg klarte det første gangen. Gleder meg til å pynte og alt sammen. Det koselig å ha et barn hjemme som tror på julenissen. Ja. Det gjør jo noe med hele stemningen. Men sånn, hvis du skulle score deg på en lykkeskala fra 0 til 10 sånn, generelt I livet for tida, hvor ligger du da? Nej, det kan jo variere litt hvordan man føler seg, men kanskje på en 8'er. Ja. Det jo veldig bra. Ja. Ja. Eller ja, jeg tenker at jeg har det bra. Så kan jeg ha dager innimellom hvor jeg selvfølgelig kjempesliten. Jeg hadde akkurat hatt vannlekkasje på badet, for eksempel, som jeg fortsatt har sånn tørkemaskin stående hjemme. Det ikke så veldig, det jo ikke så kjempekult. Nei. Men det ikke nok til at det drar ned så veldig hardt Men da hadde jeg et par dager der Hvor det var litt sånn forkjølelsesykdom I tillegg Med sånn vannlekkasje på gang og sånn Da kjenner jeg jo at jeg nede på fireren I et par dager Ikke sant? Og så det opp igjen ja. Men du fornøyd med å være på 8'eren? Eller har du et mål om å ligge på 9 nærmere 10? Ja, men jeg vet ikke hva skulle 10 være liksom Det må det være en slags sånn eufori Eller et eller annet hvor man bare, Som man kanskje kan besøke I en times tid Eller et eller annet sånt da ja, ikke sant? Men sånn I hverdagen Så jeg vet ikke hvordan andre ville operere på den skalaen, om andre ville tenkt at å ha det, bare føle at de har det bra og tilfreds, at det en femmer, kanskje. I don't know. Nei. Kanskje det en tier. Jeg vet ikke. Men 8 føles mer sånn, ja, det vil jeg si at det ligger. Ja, det veldig bra. Men hvis du har en dårlig dag, altså hvis du, en ting at du har vanlig kanskje, men du våkner opp og bare føles litt dritt. Ja, men hvordan, vet, det som litt med meg, at jeg har ikke... Det har jeg tenkt på mange ganger, at det ikke sånn at jeg våkner og jeg ganske stabil bare meg, inni meg. Føler, det ikke sånn at jeg våkner og bare, skal vi se hvordan har jeg det I dag? Det på en måte, jeg føler meg som den samme som jeg var I går, så den samme I dag, altså, hvis du skjønner. Men jeg kan bli mer påvirket selvfølgelig av ytre omstendigheter, altså sånne problemer og sånn. Da kan jeg våkne opp og være lei meg, eller ikke være I form og sånn. Hvis det fravær av sånne ting, så jeg ganske... Så du jevn, ja. Ja. Men hvis du har en dårlig dag, har du noe sånn verktøy du bruker for å, som du kan... Jeg elsker verktøy. Ja. Nøkler kan man også si. Hva mine verktøy? Jeg tror jeg kan tenke... Bestemålen min, hun 84, og veldig... utrolig god form da, kjører fremdeles bil og sånn. Ja. Nei, hva sa jeg med det? 94. 94? Ja, 94, oi, beklager. 94. Ja. Og hun helt fantastisk, og har selvfølgelig noen vondter her og der og sånn. Men det jeg har bitt meg så utrolig merke med henne, det at hun, hvis det har skjedd noe dumt da, og det kan virkelig være sånn, noe dumt, hun kan ha... la oss si jeg hadde veltet den kaffekoppen som står foran meg nå da. Og så det ikke sånn, å det var veldig dumt, men du, jeg var så heldig at den kaffen ikke landet på det kamera som står foran her. For du, jeg var så heldig. Sånn forteller hun historiene sine til meg alltid. Og da tenker jeg sånn, gud I malla, det der liksom. Sånn at man, hvis det skjer, for eksempel, jeg gikk litt ned I kjelleren og det ble vannkarsen, og så tull og jeg var trøtt og sliten og sånn. Det ikke sånn, men er det farlig? Nei. Går det mest sannsynlig over? Ja. Går dette liksom, det innenfor hva man kan toleransevinduet mitt? Ja, det jo egentlig det. Ja, men fint, det ikke dette nå. Sant? Så man på en måte må ta en sånn der, hvor viktig det? Ja.
så må du ha noe å sammenligne med, da, noe du har opplevd før, som var skikkelig ille. Og så kan du tenke, ok, nei, men det går bra. Ja, for du kan alltid være glad for at du slapp å pusse opp hele badet. Ja, for eksempel. Det kan gå til nemann. Åja, ok. Uffa meg. Det blir continued, liksom. Det vet jeg ikke nå. Skjønner du? Krysser fingrene for det, da. Ja, ja det gjør Men du, hva slags mennesker trives du med i livet ditt? Ja, det jo, en ting jo å si hva man trives med, som på papiret. En annen ting jo å se litt rundt hva det jeg har rundt meg. Ja. jeg liker jo folk som er liksom åpne. Og på en måte ærlig, altså de lever på en måte, de i virkeligheten da, altså de lever liksom det, den de altså at man liksom i takt med seg selv på en eller annen måte, altså folk som, tydelig. Ja det kan være tydelighet, jeg kan ikke si liksom at jeg liker folk som morsomme eller folk som kreative, eller, for det liker jo alle på en måte, men det så det jo alltid noen mange egenskaper man kan bli charmert av hos andre mennesker. Men jeg liker veldig ofte den litt sånn rett framhet og at de litt ærlige, godt være litt sånn koko og alt sånt også. Ja. Bare så lenge man kan snakke om det. Så at man liksom kan få lov til å le av. At ikke det blir masse sånne ting som bare, det kan vi ikke snakke om liksom. Eller. Nei, hva slags typer kan det irritere deg? Det det er litt vanskelig å svare på. For at jeg vet ikke om irritert er det jeg blir, men jeg kan kjenne en sånn at jeg kanskje fjerner meg litt fra det eller ikke liker det så godt liksom. Irritert, det er sånn jeg kan, det er sånn at folk sniker i køen på butikken, skjønner du? Det er sånn at man kan bli irritert da. Jeg liker ikke så godt sånn, hvis det litt sånn ovenifra og ned, litt sånn måle andre mennesker på en måte. En sånn veldig kritiskhet mot andre. Nei, som enten prøver på noe kanskje, eller bare for noe de da, hvis noen har vært litt mye, eller vært litt altså en intoleranse, kan man si det. Halleis, Samuel Messi her. Har du tenkt over hvilke valg som har gjort deg til den du i dag? Følg med meg på en seminarserie som jeg har laget med KLP. Her får du mulighet til å lære masse, tenke litt og bli mer bevisst på dine valg. Sjekk ut klp.no/godevalg, og så ses vi der. Men du, et av temaene som vi opptatt av i Summa Summarum, det jo det å ta valg. Ja. For livet består jo av en endeløs rekke valg, egentlig. Kan du si noe om hvordan du tar et vanskelig valg, hvis du skulle bytte jobb eller altså, gjøre noe stort, da? Det jo ofte sånn, eller det blir jo vanskelig, fordi hodet og mage kanskje diskuterer om man ikke blir enig med seg selv helt, da. Akkurat det synes jeg litt vanskelig, det der med å, fordi jeg på en måte har en ganske sterk magefølelse, men så kan jeg også bli veldig overstyrt av logikk, da. Av å på en måte bli sånn pragmatiker, at man liksom tenker veldig sånn, så at jeg føler at når jeg har blitt eldre, så jobber jeg jo med å kombinere de to. Da jeg var yngre, så var det mye mer magefølelse. Jeg sluttet jo i NRK, for eksempel, når jeg var 29. Ja. Og jeg har jo ikke angret på det, for det har jo kommet masse gøy ut av det og sånn. Men det kan jo hende at jeg ikke vil gjort det samme som når jeg 40. Nei. Ikke sant? Så at, det er en blanding av de to. Ja. Men søker du råd? Ja. Jeg er veldig sånn. Jeg kan gjerne snakke med noen, ja. Lufte ting, og hva synes du, og sånn. Hva ville du gjort hvis du var meg, og sånn? Det er noe som jeg kan finne på å si. Ja. Fremdeles. Hvis det var deg, da, hva ville du gjort, da? Men hører du på det du sier, da? Nei, jeg sa at om jeg hører på det? Ja. Ja, det kan jeg gjøre. Og så oppsøker man jo gjerne folk som man tenker noen ganger kan ha en litt smart innfallsvinkel som man selv ikke vil komme på. Ja. Bare, du litt annerledes enn meg, du litt sånn, kanskje hvis noen litt mer street smart, eller liksom, hva vil du gjort nå? Men du, de små sånne hverdagslige valgene da, du liksom, hva du skal ha til middag, hva du skal ha på deg, sånn, det sånn som bare går av seg selv? Det synes ikke jeg noe, eller det tenker jeg nesten ikke over. Nei. Når det gjelder middag og sånn, da det sånn, jeg ukeshandler, og så har jeg forskjellige alternativer i kjøleskap, og så blir det en av de. Det ikke noe tankekjør rundt middag, liksom. Nei. Ikke så mye klær heller. Nei. Litt liksom, men det jo, jeg brenner jo ikke for det. Altså, jeg synes jo det gøy å ha på meg noe fint og sånn, men det ikke noe sånn at jeg liksom kverner så veldig mye rundt det da. Nei. Så, hvis det noe du veldig opptatt av, eller noe du brenner for det? Ja, da kan jeg tenke masse på det. Ja. Jeg liker jo veldig godt å på en måte ikke tenke for mye også. Jeg kan jo ha en tendens til å gjøre det. Så jeg synes jo det deilig å på en måte ha litt fravær av det også. Ja. At det litt sånn, det litt enkelt liksom. Ja, vi tar det til middag, det jo ikke så, Nei. Det jo ikke så farlig egentlig. Nei.
Men du, nå skal vi gjøre noe som heter metaforøvelsen. Ja. Som er at du skal beskrive deg som noe annet enn en menneske deg. Ja. Et bilde, en farge, en ting, et dyr, et eller annet som dukker opp. Altså hva som helst, liksom. Ja. Det er som, egentlig det første bildet som dukker opp i hodet ditt. Det første jeg så på meg var en brusflaske. Men det er bare fordi jeg er så glad i brus. Men det kan man ikke si. At man ser ut som en brusflaske. Det er ikke ser ut som, det er egentlig bare det er mer sånn hva du føler deg som, hva du er. Ja, men nå så jeg jo faktisk få meg en brusflaske. Ja, du gjorde det. Ja. Ja, du gjorde det. Hva tenker du? Ja. Hva kan det bety? Eller så? Hva er det som gjorde det? Ja. Men jeg er jo faktisk alt for glad i brus. Ja. Og så er det tørst, kanskje? Kanskje jeg holder på å bli en brus. Ja. Hva slags brus snakker du? Pepsi Max. Det er så... Det er jeg faktisk litt flau over. Men det er sånn... Jeg våkner litt av det, liksom. Mm. Det er en guilty pleasure. Men når du ser for deg brusflaska, er det sånn halvliter, eller er det sånn Nei, stor? Nei, jeg så for meg stor, nemlig. Ja, 1,5 liter. Ja. Ja. Det var det jeg så for meg. Ja. Og det var litt pussy. Ja, nettopp. Så da... Så nettopp. Mm. En men veldig stor Pepsi Max. En veldig stor brusflaske. Ja. Ja. Men er det det som det gir det... Er det noen andre som har sagt det? Men det gir det deg mye glede, da, kanskje? Ja, liksom... ja men faktisk. Ja, ja. Så det er på en måte en sånn ting som jeg har tenkt sånn, ja, vi har alle noe. Den, jeg må ha liksom litt hver dag. Ja. Det er ikke sånn at jeg bare drikker det, men da kvikner jeg litt til. Ja, hva tenker du, Ragnhild? Ja, jeg er kjempespent på hva, altså det at den er så stor, altså. Ja, det var en helt normal 1,5 liter. Men det er den største vi har. Ja, men hadde sett stor ut akkurat foran oss. Ja. Ragnhild så seg sånn oppblåsbar, sånn kjempe. Ja, men det er jo sånn som meg, lite hode og stor kropp. Og litt. Vi skal se på livslinja dine og gå litt bakover i tid til barndommen og ungdomssida di. Mm. Og du er ekte Oslo-jente. Ja. Ja. De første årene tilbrakte du på Grefsen. Mm. Og så det første du har notert på livslinja di, det er at det ble liksom flytting det året du skulle begynne på skolen. Ja, da bodde jeg på Grefsen, og så flyttet vi først til Årvoll. Da hadde jeg begynt i første klasse på Grefsen barneskole. Og så flyttet vi, men så var det noe galt med det huset vi flyttet til. Altså det var en byggfeil der, så vi måtte flytte igjen. Så jeg rekker da på en måte i første klasse, så går jeg da først på Grefsen og Årvoll barneskole. Og så flytter vi til Nordstrand, hvor jeg da begynner på barneskole der. I andre, så jeg gikk liksom på tre forskjellige skoler de første to årene. Men sosialt så bytta du på en måte miljøet tre ganger da? Ja, men jeg fikk det bedre da. Jeg fikk det bedre på Nordstrand enn jeg hadde hatt på Grefsen, sånn sosialt. Det kan jeg huske, at det var liksom gøy å komme dit, og at jeg fikk mange nye venner og sånn da. Men jeg husker veldig godt, det jeg egentlig husker aller best, er da jeg skulle begynne i andre klasse på Munkerud skole da, så hadde vi forsovet oss. Så jeg våkner opp av at det er sånn stress hjemme, og jeg har første skoledag på ny skole med nye elever, ny klasse, nye lærere. Jeg hadde kanskje vært og sett på skolen den sommeren, det husker jeg ikke, liksom. Men i hvert fall så kommer vi for sent, og vi finner klasserommet og går inn, og så bare husker jeg veldig godt den følelsen av å stå alene sammen med mamma oppe ved kateteret ved tavla der, foran hele klassen. Og så glor alle på meg, liksom. Og så sier læreren sånn, ja, dette er Kristine, hun er den nye eleven i klassen. Og at det var sånn synke gjennom jorda øyeblikk, da. At det var sånn utrolig flaut. Jeg husker ikke noe mer rundt, eller hvordan det gikk etterpå den dagen, eller noe sånt. Men det der å liksom komme for sent, sånn første skoledag. Uff. Ja, det var det som var det flaue. Det var ikke det å være i fokus. Jo, begge deler. Begge deler. Du, jeg fikk jo fokus fordi jeg var for sen. Jeg tenkte sånn, kunne vi ikke bare ha vært der liksom, når dette begynte? Ja. Så hadde jeg sluppet å stå her og få... For du får jo oppmerksomhet uansett ved å være liksom ny. Mm. Og så i tillegg stå sånn for alle. Det husker jeg veldig godt da. Husker det klasserommet? Husker, det har liksom festet seg. Hvordan det så ut og alt sånn. Men du, jeg har jo snakket med barndomsvenninna di, Camilla. Ja. Og nå skal vi få høre en liten historie om da du var liten, som kanskje sier noe om hvem du er. Nei, jeg kan jo begynne med å si at Kristine har vært en veldig god venn av meg helt siden vi gikk på barneskolen. Vi gikk på forskjellige barneskoler, men vi hadde en felles arena som var håndballbanen. Og Kristine og jeg er kjempegode venner, og jeg er veldig glad i henne.
men på håndballbanen så er Kristine et monster. Da går hun inn i et annet modus, og hun har et enormt konkurranseinstinkt. Og da var det på en måte veldig viktig for meg å passe på at jeg alltid kom på hennes lag, og ikke motstanderlaget, for eksempel på trening. Da. Fordi hun kunne fort ty til litt sånn skittende triks, og hun ønsket på en måte å vinne. Så hun har et enormt konkurranseinstinkt, og det tenker jeg også nå, som hun har fått barn, så tipper jeg at det kommer nok han også til å få merke. Jeg tipper at Kristine, hun kommer ikke til å la han vinne i Jassi eller noen andre spill eller hva det måtte være. Jeg tipper at hun kommer til å gå inn i det med hud og hår. Ja, jeg ble veldig flau nå. Men det var veldig gøy å høre også. Hun har jo dessverre ganske rett da, i den beskrivelsen av meg fra jeg var litt yngre. Mm. Det er et tilbakelagt kapittel, denne siden av meg. For jeg var, og det kunne jeg var virkelig noe som kikket inn hos meg, altså når jeg kom inn på en håndballbane. Hvor jeg på en måte tenker sånn, nå trer vi ut av det vanlige samfunnet, og så foregår det noe her som har noe... Så det er noe ganske, det er regler liksom, det er noe annet. Og det, da er du ikke... kanskje den mest siviliserte utgaven av deg selv. Da. Men det konkurranseinstinktet som du spurte om, det har faktisk dabbet av litt etter hvert som jeg har blitt eldre. Det har dabbet av veldig. Så det er nesten, synes jeg nesten er litt kjedelig. For det var veldig gøy å ha sånn der... Det er en kraft, liksom. Det var en vitalitet, energien, den der påsaket. Den forsvant litt. Etter hvert. Men altså, herregud, jeg har jo en slags kraft nå også, hvis det er noe jeg har veldig lyst til og sånn, eller noe jeg gjerne vil få til og sånn, så kan jeg ha det. Ja. Men det er litt kjedelig faktisk, at den konkurranselysten har gitt seg litt, altså. Jeg tror jeg skulle klart å la sønnen min vinne mot meg et eller annet spill, liksom. Ja. Det er ikke så ille. Det er ikke så ille, nei. Men hun har rett i at det var ganske... Jeg har fått noen røde kort, ja, altså. Mm. Og litt... når jeg var i 20-årene, så spilte jeg også bedriftshåndball. For da hadde jeg på en måte gitt meg, men det var gøy allikevel. Og da spilte vi en del jenter sammen, da. Og da var det faktisk... da var jeg kanskje 26-27. Da var det en gang faktisk dommeren stoppet kampen. Og sa, du, kom her. Oi. Og så ble jeg pekt frem til 9-meteren, som liksom er foran målgården. Da. Og da måtte jeg be om... Nå ber du om unnskyldning. Så da følte jeg meg sånn utrolig liten. Jeg ble sånn drittunge, liksom. Måtte jeg gå frem og bare, ja, unnskyld. Og så gikk jeg liksom tilbake i forsvar, da. Jeg husker ikke helt hva jeg hadde gjort. Om det var på en måte noen stive armer, eller om jeg hadde liksom... Jeg hadde ikke slengt med leppa hardt, liksom. men altså, et eller annet. Da. Ja. Det er ganske nydelig at den konkurranse... Ja, når du sier det. Jeg tror hvis jeg hadde begynt å spille håndball igjen, så er jeg ganske sikker på at det hadde dukt opp, ja. Men på livslinja di så har du jo skrevet det at håndballen preget mye ungdomstida di. Ja, det var veldig viktig for meg. Ja. Men så slutta du jo ganske brått da du var 16. Ja. Nei, jeg hadde noen sånne... Jeg spilte jo liksom fra jeg var 8, og det var på en måte det eneste jeg drev med omtrent. Og det var det jeg hadde lyst til å bli, da. Jeg var bare sånn alltid. Du ville bli profesjonell håndballspiller? Ja. Altså, det var helt sånn for meg. Sånn, jeg skal bli landslagsspiller, liksom. Altså, sånn, jeg skal på norske landslag, og det var på en måte bare sånn. For jeg bare liksom tenkte sånn, for det var det eneste jeg hadde lyst til, og brydde meg om, og tenkte på fritid, og trente jo nesten i perioder hver dag, og liksom i helger. Og, så det var på en måte en veldig stor del av livet mitt, da. Mm. Og så sluttet jeg brått, fordi jeg hadde et klubbbytte, da jeg var sånn, det er jo en litt sårbar alder også da, sånn 14, jeg var 15 kanskje, noe sånn. Og da var det litt vanskelig for meg, og hadde sånn klubbbytte, og fikk jeg karantene, så fikk jeg ikke spille kamper, og det ble liksom et veldig alvor rundt ting. Og det, og alvoret kommer da, det ble veldig alvorlig, ble veldig sånn målt, på resultater på en litt annen måte. Jeg begynte å bli redd for å feile, ble redd for å skyte på mål, var redd for å bomme. Det begynte å snike seg inn en del sånne ting hos meg, som jeg ikke hadde hatt så mye før. Og det funker ikke så bra. For du må ha liksom en sånn... Du kan ikke drive og vurdere deg selv utenifra når du skal være der. Nei. Så det ble liksom så alvorlig på en eller annen måte. Som jeg ikke... Så jeg synes ikke det var noe gøy lenger, rett og slett. Jeg hadde ikke noe bra med det. Jeg trivdes ikke, jeg hadde ikke lyst til å gå på trening. Nei. Så da slutta jeg. Husker du det da du tok det valget? Det var ikke noe hyggelig heller, fordi man, når man er så ung og liksom føler at man skuffer medspillere eller trenere og sånne ting,
Men det føltes veldig riktig da jeg ikke gjorde det mer. Ja. Det var bare glad. Ja, det var, ja, det var jeg bare lett da. Mm. Det var på en måte å gjøre det slutt da. Ta litt tid, ikke sant? Det er ikke sånn man bare gjør det sånn, våkner en dag og så var det over. Så da hadde det kanskje gått litt gradvis. Men det var jo på en måte det jeg hadde fylt livet mitt med da. Så det var jo om å gjøre å finne noe annet som kunne bety noe. Ja. Mm. Og det gjorde du vel med revy da? Eller ja, med... var det ikke rart. Det var altså så rart. For da var jeg på en måte ferdig med håndball. Jeg hadde sluttet jo helt å trene. Jeg gikk opp ganske mye vekt altså. Jeg tror jeg gikk opp 10 kilo på et år eller noe sånt, ja. Fordi jeg var jo vant til å spise akkurat hva jeg ville og ikke tenke på noen ting. Nei. Plutselig var det sånn jøssesvar som skjer med meg, liksom. For jeg var jo vant til å bare ikke tenke på sånne ting i det hele tatt. Og så så begynte jeg på videregående og bare så på Nordstrand-revyen. Ja. Og ble bare litt sånn, det var sånn moment for meg. Altså jeg bare satt og så på en av de kvinnelige skuespillerne på revyen da. Jeg synes den var så utrolig morsom. Kan jeg si hvem det er? Ja, ja. Ja, Benedikte Wedding Wessel Holst. Ja. Altså, som jo jobber i, som er journalist. Ja, jeg vet hvem hun er. Veldig kul. Altså, men hun er jo, jeg føler liksom per dags dato at hun er det morsomste jeg har sett på en scene. I hvert fall noen ganger i året, så er jeg lei meg for at ikke hun har gått den veien. Så hun var bare så morsom, og så tenkte jeg at det der vil jeg også gjøre. Bare det var en veldig sånn sterk følelse. Mm. Kan huske at jeg satt i den salen og tenkte at det der har jeg lyst til også. Men jeg hadde jo ingen bakgrunn. Jeg hadde jo ikke gjort noen ting. Jeg hadde jo aldri drevet med noen teater eller liksom noe. Jeg hadde jo bare vært i håndballhallen med sånne stinkende knebeskyttere liksom. Men så var det jo en audition da, året etter. Ja. Når jeg gikk i andre gym. Og da gikk jeg på audition, og så kom jeg med som skuespiller da. For året etter så ble du både revysjef og skuespiller. Mm. Og da skriver du på livslinja «Livet tar en ny vending. Elsket deg», utropstegn. Ja, og det var virkelig sånn at dette her... nå er det jo lett å si når man liksom så mange år etterpå da, på en måte kan si at liksom, men det ble aldri noe annet enn det. Fordi på en måte så føler jeg jo innimellom at jeg bare har drevet med revy siden da. Da var jeg jo 17 år, liksom. Nå har jeg som sagt blir 40 neste år, da. Ja. Det er noen ganger når du går, liksom, når du er på underholdningsavdelingen på NRK, eller familien Lykke, og man går liksom rundt i kostymer, og så tenker man bare sånn, hva skjedde, liksom? Er jeg fortsatt på skolerevy? Og innimellom er man jo faktisk det. Ja. Og det er jo forbausende likt, ikke sant? Du går inn og begynner å jobbe med en gjeng, man bruker å bli oppslukt i det, havner i en boble, hele den pakka der, da. Ja. Så det er jo veldig... veldig gøy. Jeg elsker det jo fremdeles å havne i de boblene. Mm. Og bare få lov til å være litt i det da. Man vet at liksom, man skal snart ut av det. Men det å få liksom lov å være der og dyrke det litt da. Mm. Men tenkte du da at nå, eller for da, frem til da så hadde du jo tenkt at du skulle bli håndballspiller. Ja. Tenkte du da at nå skal jeg bli skuespiller? Nei. Fordi jeg tror ikke jeg liksom klarte å tenke så langt frem. Nei. Jeg bare tenkte litt sånn, ja, nå fikk jeg lyst til, du ble kjent med de, og så var det noen som hadde gått på Romerike Folkehøyskole, det hadde med teater. Ja, da har jeg også lyst til det. Ja, nettopp. Begynte jeg der, ikke sant? Så man, på en måte har jeg gått den løypa veldig mange andre har gått. Jeg har gått, tatt journalistutdanning i Volda, og så kommer du liksom til et sånt sted som NRK, og så er du ikke så veldig spesiell lenger da, ikke sant? For da er det jo på en måte, alle her har gjort det samme. Det er jo, alle har den revyen, og så har de den utdanningen, og så, ok. Fint. Er det sånn der, ja? Ja, veldig mange har det samme bakgrunnen. Jeg kommer fra en helt annen bransje. Ja, men alle bransjer har sikkert sånn greie der, men veldig mange har jo liksom tatt akkurat liksom de der stegene der. Da. Ikke sant? Så det hadde jeg veldig lyst til. Men jeg hadde nok egentlig lyst til å bli skuespiller. Ja, eller jeg hadde det. Da, særlig da jeg gikk på Romerike Folkehøyskole, på teater der. Og da hadde jeg veldig lyst. Og jeg søkte jo teaterhøyskolen, men jeg tørte ikke gå på audition. Nei. Ja, jeg tørte ikke. Bant seg helt. Bare det klarte jeg ikke. Så det gjorde jeg ikke. Og så begynte jeg på journalistikk i stedet. Mm. Men også litt med en tanke på at liksom, kanskje det kan være en annen vei inn i dette her. Ja, så det var ikke det at du la det bak deg og nå satte seg på media? Nei, det gjorde jeg ikke, for jeg satt jo opp revy i Volda også. Mm. Jeg satt jo opp ukerevyen på høyskolen. Ja. Det var der jeg bekjemmer søstra di. Ja, ikke sant? Mm. Vet du hva, vi skal snakke mer om den fasen også, men jeg har lyst til å høre om du har en metafor på deg som barn. Jeg så for meg faktisk en liten blomst.
Ja. Mm. Og det tror jeg er litt fordi jeg var jo ganske forsiktig som liten. Bestemoren min kalte meg alltid for lille persille. Så det er på en måte en sånn, kanskje var litt derfor jeg så for meg det, så det er en sånn blanding av, jeg var jo fysisk tøff og sånn også, ikke sant? Mm. Fordi jeg drev med idrett og sånn. Men også veldig forsiktig. Ja. Og litt var. Ja. Og det er jeg nok fremdeles. Mm. Så jeg er liksom begge de tingene da. Men du, ja, vi snakket jo så vidt om det, at du begynte i Volda på journalistikkstudier, og der begynte du også med revy. Og så traff du søsteren min i livet. Og da ble dere egentlig et par, eller et team da. Ja, vi ble nærmest et par altså. Ja. Det var, jeg husker jeg, det var en fest en kveld. Det var mye festing i den studietiden. Og så fikk jeg høre, når vi var på den festen, at det ikke skulle bli noe revy det året. Fordi det var ingen som liksom tok på seg ansvaret med å sette den opp. Nei. Og da hadde jeg jo liksom tatt meg noen enheter. Men da tenkte jeg sånn, det er for dårlig liksom. Det kan vi ikke. Vi kan ikke ikke ha revy. Det må vi jo, det må vi gjøre. Og så tenkte jeg, kan jeg klare det? Ja. Det må jeg få. Fikk jeg med meg en annen da, for jeg tørte ikke gjøre det helt alene. Nei, nei. Så fikk jeg med meg liksom en studievenninne. Og så gjorde vi det sammen. Med liksom å få satt opp den. Og da kom livet på audition. Og oh, ja. Det husker jeg fremdeles. Åh, for et... og jeg liksom... kan si at sånn rent tekstmessig så var det ikke det mest fantastiske verden jeg har sett. Men hun var komisk liksom. Ja. Bare hun kom inn. Så ble jo vi gode venner da, eller ja, veldig gode venner, og begynte å jobbe egentlig liksom humoristisk sammen på mm-hmm. den tiden. Ja. Begynte å skrive sketsjer og sanger sammen og sånn. Ja. Det var i begynnelsen av, ja, da ja, var vi i begynnelsen av 20-årene. Mm. Og så fikk jo dere fikk jo rett og slett jobb i P3 med en gang. Ja. Ja. Så vi hadde, det husker jeg, vi sto ute på parkeringsplassen ute på høyskolen i Volda, når de ringte og sa, ja, vi har bestemt at dere skal liksom få ha sendinger. Ja. Da ble vi jo skikkelig glad da. Ja. Herlighet. Jeg husker ikke hvordan vi feiret, men jeg husker at vi nesten stod hoppet opp og ned liksom. Men husker du, altså, det der å liksom gå rett over til Petre og sånn livs, altså i livet ditt da, husker du sånn, nå har jeg bare nailet det. Nå har, altså, hvordan hadde du det da? Nei, altså jeg begynte å jobbe i Petre egentlig før det. Fordi jeg begynte der, jeg fikk sommerjobb der. Ja. Så jeg, det var egentlig sånn det begynte for meg at jeg fikk sommerjobb, jeg søkte bare sånn via VG, jeg hadde en annonse eller noe sånt. Mm. Og så fikk jeg jobb i P3-målen. Og det var liksom det første jeg gjorde der. Ja. Og så var det en eller annen som skulle slutte, så da spurte de bare om jeg ville fortsette. Og det var også nok et valg da, for jeg hadde jo egentlig ett år igjen på studiene mine, som jeg jo da droppet ut da. Ja, du gjorde det. Ja. Ja, jeg endte på at da gjør jeg det. For det siste året var mye praksis. Mm. Det var å ha sendinger, og det skulle jeg ha på NRK da, ikke sant? Mm. Og så begynte jeg på journalisthøyskolen i Oslo for å prøve da, ikke sant? Kan jeg få til begge deler? Kan jeg bare ta de poengene her? Og så liksom mens vi har... Men så begynte Liv og jeg også å ha veldig tidlig sendinger. Mm. Veldig tidlig om morgenen. Ja. Og da gikk ikke det. Klarte jeg ikke det heller. Nei. Klarte ikke å motivere meg liksom. Nei. Så da... Jeg mangler fortsatt et år da. Ja. Mm. Men du har jo jobben som du skulle ha. Erfaringen er der. Mm. Mm. Men og året etter så opplevde du å besvime på et jobbarrangement med alle kolleger til stede. Det har du skrevet om på Livslinja. Mm. Og det var første symptom på at du hadde fått en stoffskiftesykdom. Ja, det er jo også litt sånn som med den historien om å komme for sent første skoledag. Da. Mm. Det er også en litt sånn før og etter for meg faktisk. Da hadde jeg akkurat begynt å jobbe i P3, og hadde liksom vært der i kanskje... noen måneder da. Mm. Og så skulle vi ned og se på en premiere på Parkteatret i Oslo. Det var liksom stort for meg. Det var alle de store idolene mine jobbet jo i P3, og jeg synes jo det var kjempekult. Jeg skulle liksom ned dit og sånn. Mm. Og så står jeg der, og plutselig så kjenner jeg liksom at nå begynner jeg å bli liksom litt svimmel og litt dårlig og litt kvalm og sånn. Går og kjøper meg en cola og tenker, jeg glemte å spise, vet ikke hva som skjer og så. Så mister jeg synet. Så jeg ser plutselig ingenting. Og så prøver jeg liksom å grabbe tak i en kollega og si som, jeg ser ikke noe, ikke sant? Man føler seg jo ganske fjern da. Det var veldig ekkelt. Mm. Mm. I hvert fall så besvimer jeg to ganger der nede da. Hvor jeg liksom ikke klarer å komme meg til bevissthet. Og jeg tenkte liksom, this is it. Altså, sånn, jeg rakk å tenke litt liksom. Det var veldig ubehagelig. Ja, hva tenkte du? Trodde du at du døde? Ja, jeg tenkte at det nå... For jeg merker at folk ble litt redde rundt meg og sånn også. Ja. Og det hadde jeg blitt også. For jeg liksom klarte ikke helt å... og komme meg med en gang, men så kom jeg meg og sånn, altså. Og da kunne jeg liksom, ok, nå er jeg med igjen på en måte. Men jeg følte meg ikke som den samme. Altså, jeg følte meg plutselig så utrolig sliten, og helt sånn svimmel og ør og rar og alt mulig sånn.
Og da var jeg litt sykemeldt og gikk hjemme og hang skikkelig med nebbet, liksom. For jeg skjønte ikke hva det var som feilte meg. Nei. Og jeg hadde ikke lyst på mat, og jeg var liksom ordentlig sånn nede da. Men tenkte du at du var syk, eller tenkte du at du var sliten? Eller? Jeg ante ikke, jeg aldri følte meg sånn. Nei. Jeg visste ikke hva det var. Men jeg bare, og jeg visste ikke, er det mentalt, eller er det fysisk, ikke sant? Man vet ikke helt hva det er da. Og så gikk jeg og fikk jeg etter hvert, jeg var hos legen noen ganger, og så fant jeg ut at jeg hadde lavt stoffskifte da. Mm. Og det er litt tidlig å få det, ikke sant? Eller sånn, det er ganske mange damer som har det, men, og særlig i min familie, så det er jo en veldig arvelig sykdom. Ja. Men det var litt tidlig kanskje. Mm. Så da hadde jeg det da, og jeg har gått på medisiner siden. Mm. Så det gjør jeg jo fremdeles. Men hvordan synes du det var å få en sånn beskjed at du har en kronisk sykdom? Ja, jeg synes, først så var det veldig deilig å få vite hva det var. Men så tar det ganske lang tid før man blir stabil på medisiner. Så jeg hadde jo sikkert to... Jeg føler egentlig at jeg hadde sånn 2 år mens jeg jobbet i P3, og alle andre var sånn, skulle ut og drikke øl etter jobb og sånn. Og jeg var sånn, jeg må hjem og ligge på sofaen, fordi jeg brukte på en måte å opphelle meg på jobb da. Ja. Det hadde jeg energi til, men ikke så mye mer. Jeg tålte plutselig alkohol veldig, veldig dårlig. Altså, det var veldig sånn litt par vanskelige år. Og så nå er det jo stabilt, så stabilt at jeg ikke tenker på det lenger, ikke sant? Ok, ja. Mm. Så for meg spøker det ikke lenger. Nei. Men jeg har veldig respekt for at det kan du gjøre for andre. Ja. Så der er det veldig sånn individuelle historier. Men du, for du jobber jo videre, du, som humorist og skuespiller og alt mulig i NRK. Mm. Og så avrunder du egentlig 20-årene dine med å følge kjærligheten til Sverige. Ja. Da hadde du blitt sammen med den svenske komikeren Bjørn Gustafsson. Ja. Og så flyttet dere til Stockholm. Du sa opp jobben din i NRK og dro fra landet. Ja. For å si det litt dramatisk. Ja, men jeg gjorde det. Jeg meldte jo flytting. Ja. Altså sånn, du må jo faktisk... Jeg måtte jo... Ja. Det er jo litt det valget drastisk. Der. Fortell litt om det. Jeg sa opp jobben min faktisk før jeg traff han. Så det var allerede gjort. Ok. Så det, han skal ikke få alt... Det var liksom ikke bare han her. Men hva var grunnen til at du sa opp jobben der? Fordi jeg fikk en jobb som ikke var i NRK. Som jeg hadde veldig lyst til å gjøre. Ok. Mm. Og så... Ja, så møtte jeg Bjørn. Og så var vi sammen hvertfall et år i Oslo. Og så begynte dette her å bli mer og mer sånn presserende. Ikke sant? Skal vi flytte? Hva skal vi gjøre? Så ble det til slutt så falt man liksom på at nei, men da gjør vi det. Vi flytter til Stockholm. Ja. Og jeg hadde jo vært i Stockholm, men ikke så veldig mye, liksom. Så det var på en måte... Og han var ganske kjent, eller han er jo fortsatt veldig kjent. Og jeg hadde jo bare vært sammen med han i Oslo. Så jeg visste jo ikke helt hva han ventet meg, da, på veldig mange måter, for å si det sånn. Nei. Altså, hvordan det er å være sammen med en så kjent person. Altså, i det landet. Det var jo ganske absurd i tider. Nettopp. Det var jeg ikke forberedt på. Jeg hadde jo ikke jobb. Det var jeg heller ikke forberedt på. Jeg fikk ganske mange sånne... Så jeg husker jeg gikk liksom, når vi hadde flyttet til Stockholm, og vi kjøpte jo leilighet der og sånn, og bodde kjempefint på Kungsholmen. Og det var veldig mye som var veldig spennende og gøy med det. Men jeg hadde jo ikke noe jobb, så jeg gikk jo ofte rundt i Gamla Stan og bare så på souvenirer og sånn. Og så er man liksom, så kommer det på at bare, men jeg er ikke turist, liksom. Jeg bor i Stockholm, det er rart. Ja. Og så var jeg på noen sånne tilstillinger hvor folk faktisk ikke skjønte hva jeg sa, og det var også helt sjokka over. At det var folk på min egen alder, altså i begynnelsen av, altså rundt 30 da, som bare måtte snakke engelsk med og sånn. Og da følte jeg meg så bortkommen, så jeg følte meg veldig, ofte veldig lost der. Og det at man var så, det var liksom, det var ingen av mine referanser, ikke sant? Her kan jeg si at jeg er fra Oslo, eller jeg er fra Grefsen, eller jeg er fra, så er det liksom noen assosiasjoner i hvert fall da. Men du har bare blankt ark, uansett hvor du går, ikke sant? Når du kommer til et nytt sted. De vet hvem Skavlan er, og de vet hvem Petter Northug er, liksom. Men det stopper der på en måte, da. Ja. Så jeg bare, hva er det jeg drev med, liksom? Jeg trente, dro til frisøren, og gikk turer, liksom. Men du hadde planer om å søke jobb, eller gjøre noen prosjekter der, eller noe sånt? Eller, nei, Ja, hva var egentlig planen min? Det er et veldig godt spørsmål. Var det jeg så for meg? Ja, jo, nei, nå, jeg må tenke meg litt om. Jeg fløy tilbake en del til Oslo. Jeg spilte jo i Løvebakken. Det var humorprogram på NRK, så det gjorde jeg. Og så var det jo litt sånn små ting her og der, noen sånne små prosjekter og sånn. Men jeg begynte å søke jobber, og så... når det hadde gått... Jo, så jobbet jeg i Sverige, jobbet litt med reklame. Jobbet med casting. Yeah. I et reklameselskap der. Og så oversatte jeg forskningsrapporter fra... svensk til norsk. Nei, jo,
svensk och norsk. Ja, forskningsrapporter. Ja, helt random. Bara sån ja, det fick jag som jobb för jag kunde norsk och kunde ju svensk och liksom. Så satt jag översatte såna som jag levererade faktiskt när jag skulle hem till Oslo så levererade jag det på såna här måtte sån säkerhetsklarere som att in och leverera väldigt rart. Där jobbet jag inte så länge då, men jobbet jag lite och så fick jag jobb på Sveriges radio mm-hmm. och då var jag på något hemma igen, ikring för det var ju Sveriges radio är ju klisslikt NRK. Ja, okej. Okay. Redigeringssystemene mm. og studion og alt jeg egentlig trengte for å ha radiosendinger da. Mm. Du snakket jo svensk? Nei. Ja, for det tenkte jeg også. Hadde du norske sendinger? Nei, for det ble så, fordi jeg fikk jobb som, jeg var på audition på 17. mai faktisk. Det var sånn følelse. Jeg husker jeg tok T-banen, tunnelbanen til Gjerdet da, hvor Sveriges radio ligger. Og så jeg plutselig noen med bunad. Og jeg ble sånn, det er 17. mai i dag, ja. Det er jo nasjonaldagen til Norge, liksom. Og her sitter jeg på T-banen og skal på audition der borte. Helt vanlig dag. Ja, helt vanlig dag, liksom. Og kommer inn i der, jeg hadde kommet inn i sånt, det var et stort studio med flygelig. Det var en som heter Lotta Bromé, som jo et veldig kjent program. Det var hennes studio, da. Så bare det var jo ærefrykt å liksom komme inn. Og så, ja, så hadde jeg en audition. Och fick den jobben då. Ja. Så jag fick den det var nattradio ja. Från midnatt till 4 på natta. Direkt 4 timmar direkt alene i studio. Oj. Och jag då var min egen producent för det hade jag inte. Så jag var min egen producent, min egen tekniker och då självklart programledare och innehåll. Ja, men jag har aldrig lärt så mycket hela mitt liv. Mm. Och jag menar ju att det var först då jag egentligen blev trygg på att laga radio. Ja. För innan det så hade jag jobbat många år i Peter och så men det var alltså en så stor mängde. Mm. Och samarbete med Ekot, nyhetsredaktionen där, de var där också hela natten och trafiken, de var ju också där hela natten. Ja. Så det var en annan kapacitet eller en helt annan kapacitet på Sveriges radio om natten. Och många fler lyssnare. Jag sände ju P3 och P4. Vi hade ju mycket fler lyssnare än man har liksom i de största programmen i Norge på natten. Ja, på natten. Mm. Och det var ju på något sätt när de presenterade för mig många lyssnare jag skulle ha så var de sån, ja det är ju inte så många som liksom jag bara är det inte så många. Det där är ju helt sinnsjukt många liksom. Ja. Men du apropå alla de valgene vi snackar om. Nu kommer en ny tankeövelse hvor du ska få lov att göra någon raske valg som säger något om vem du är. Jag kommer med två alternativ och så väljer du den beskrivelsen du føler att stämmer för dig. Ja. Ja. En venninne spør om hun kan låne en helt ny, ganske dyr kjole som du ikke har fått brukt selv enda, fordi du sparer den til gulleruten. Blir svaret ja eller nei? Altså, jeg må ærlig innrømme at jeg har hørt andre få det spørsmålet i podcasten. Mm. Mm. Og da tenker jeg alltid sånn, når jeg hører på det, tenker jeg, kom igjen, du må jo bare si at du låner den bort, liksom. Du må jo fremstå sympatisk, bare si. Men jeg tror alle tenker bare nei, liksom. Ja. Ja, men egentlig, for at hvis du har en veldig spesiell kjole du skal ha på en tilstelning, mm. Men så hørte jeg, det var Silje Nordnes som sa, det kommer litt an på hva det er, og det kommer, så tenker jeg sånn, ja, det er jeg helt enig i. Mm. Fordi hvis det er en kjempegod venninne som bare skal, så tenker jeg at det er ikke så farlig bare låne den. Mm. Så for meg kommer faktisk helt an på. Ja. Ja, for det er veldig fint at du er ærlig, at du ikke nå bare sier sånn, ja, selvfølgelig, og later som du er. Nei, men vet du hva, hvis jeg skal være helt ærlig, og jeg tenker at jeg har, for eksempel Emily, en god venninne av meg hjemme hos meg, hun sier, å, den var dritfin i kjolen, kan jeg låne den i helgen? Och så skal jag på ett land. Då vill jag bara sagt sån, "Ah, du kan få låna den nästa vecka, men jag har bara så det för att det ska ske ett land tull med den för den ska jag ha på mig." Ja. Mm. På det. Du kan låna något annat, visst du vill? Ja. Sån ville det föregå så fortsätt vara hyggligt. Ja. Mm. Ja, nej, det vill jag svart. Men du rydder du alltid kökkenbänken för du lägger dem kvällen eller kan du lätta uppvasken stå till nästa dag? Nej, jag liker att rydda, men det händer någon gånger att barn i huset kan vakna av lite sån skarpa lyder och sånt. Ja. Så därför är jag väldigt försiktig med det. Mm. Så hvis det står något på den bänken och det då la jag det fint stå alltså. Ja. Mm. Du är på ferie i Italien, då du plötsligt ser George Clooney och familjen i solsängen vid sidan av dig. Herregud. Och du bestämmer dig för att bli känd med dem. Går du bort och slår av en prat sån utan vidare eller lägger du upp en mer genomtänkt social strategi? Alltså det hade varit helt ellevilt hvis jag hade tänkt att man ska bli känd med dig och sånt. Ja. Då måste jag varit lite brisen tror jag. Ja. Ok, du litt prisen da. Jeg litt prisen. Mm. Jeg lurer på om det blir for fort klønete, hvis du prøver å late som at du snubler, eller her er denne spaden din, badeleke. Altså, det blir så fort gjennomsiktig. Mm. Ja. Så jeg tror kanskje det beste å gå bort, jeg synes jeg ser meg selv gå bort der i bikini, liksom. Litt sånn dvask og bare...
Hei, hei. Det er så krise. Men i hvert fall gå bort og bare... Jeg bare sier hei. Er ikke det en god nok historie? Hva må bestille noe drikke til han og sånn? For det er jo et eller annet med... Sånn, han kan kjøpe hva han vil, men jeg bestilte noe drikke til han. Ja. Og liksom det kommer seg... Skal man vinke litt? Det er gøy. Ja. Som dame at du har gjort det. Liksom sånn, ja. Den er fra meg. På en sånn... Henk, ja. Litt sånn aldrende sølvrev. Ja, det er spennende. Du får invitasjon til en kjempekul fest. Typ Skaugum, kronprinsparet, årets fest i Norge. Men akkurat den dagen, så har du jo tidligere sagt ja til en litt sånn traust bursdagsfest. Til en gammel kompis du har sett på en stund. Hvilken fest velger du? Nei, da går jeg på den på Skaugum. Ja, hvordan avlyser du den andre? Nei, altså jeg vet det, det høres veldig usympatisk ut da. Men jeg tenker at hvis det er en bursdag du ikke har lyst til å gå i, og det er ikke en du kjenner så veldig godt, og mest sannsynlig så bryr ikke hun seg så veldig mye om jeg er der heller. For du har gjort det ganske lett for meg i det alternativet her. Hvis du har sagt at det var en veldig god venn av meg, eller en bestevenn eller noe sånt, da hadde jeg ikke gjort det. Okay. Da hadde du ikke gjort det. Nei, da hadde jeg ikke gjort det. Nei. Da er lojaliteten min selvfølgelig mye større. Og egentlig synes jeg ikke det er så veldig gøy med sånne fester heller. Nei, nettopp. Så egentlig synes ikke jeg at det er så stas da. Med sånne Skaugum-fester? Nei, egentlig ikke. Nei. Eller, jeg vil ikke snakke med masse folk man ikke kjenner og sånn. Så jeg ville helt klart trivdes best i bursdagen hvis det var en veldig god venninne av meg. Men hvis det er en jeg ikke kjenner så veldig godt, så er det på en måte... Da tror jeg ville gjort det andre. Ja. Fordi det er litt mer... Svung. Ja, og kanskje once in a lifetime, eller? Ja, bursdag kommer neste ikke år. Ikke sant? Det er riktig. Du, nå skal vi snart feire 80-årsdagen din. Å, herlige London. Men først skal vi se på livet ditt de siste årene, da. Pluss å drømme litt grann fremover. Og vi vet jo at du flyttet tilbake til Oslo da du var 32, cirka. Mm. Og da hoppet du rett inn i NRK, underholdningsavdelingen. Og så skjer det flere ting som er viktige. I hvert fall så ser det sånn ut på livslinja di. For du får en rolle i tv-serien Vikingene. Og da har du skrevet «Er jeg skuespiller nå?» Altså litt sånn, da følte du på en måte at du hadde gått et skritt videre i... Ja, fordi for meg så var det den første, var fortsatt på rykk og litt sånne ting, men det var det første jeg i hvert fall gjorde som ikke var sketsjer. Sketsjer over på 3 minutter, men det her var lange episoder, og det var én rolle hele tiden. Og den var ikke bare tøysete, selv om den var ganske tøysete. Alle var skuespillere. Ja, ikke sant? Det var som ingen tvil. Mens jeg var litt, følte meg litt som det utskuddet da. Mer i komikerleieren på en måte. Uten å jeg, ja. Så det er egentlig liksom et spørsmål som har fulgt meg litt da. Hva er jeg egentlig? Altså er jeg skuespiller? Er jeg journalist? Har jeg ikke jobbet med nyheter heller? Liksom. Så det er, men jeg levde jo av å være skuespiller. Hvis du skjønner. Ja, ja. Men jeg har ikke gått på at jeg har ikke noe formell utdannelse sånn sett da. Nei. Og når jeg gjorde familien lykke nå, så snakket vi faktisk om det i en pause. Og så var det noen som snakket om at de var skuespiller, så sa jeg sånn, ja, men jeg er jo ikke skuespiller. Jeg er jo bare her, liksom litt sånn. Og da sa, det var veldig fint faktisk av Mikkel Bratt-Silseth, som spiller i serien og i mange andre i Vikingene også. Han har gått på teaterhøyskolen, så han bare, han har en sånn oppriktig fin tone, sånn, du er jo det. Ja. Det er sånn, ja, men, ja, er jeg det liksom? Han bare, ja, du gjør det jo nå. Ja. Tenkte jeg, ja, kanskje er det litt da. Ja, litt. Ja, litt. Du må legge til litt. Ja, legge til litt. Mm-hmm. For jeg vet egentlig ikke helt når man er det. Det er jo ikke så farlig da, egentlig, Nei. Hva man er. Nei, ikke men, sant. Men noe er det. Noe er jeg. Et eller annet. Ja, og det er ofte parrykk involvert i Veldig det ofte. Du driver med. Ja, så bra. Men du, tilbake på livsstilen av disse viktige, viktige hendelsene faktisk. Mm. For du blir jo sammen med Jon Niklas Rønning, som er en kjent musiker og komiker her i Norge. Og 2 år senere så får dere en sønn. Mm. Men så blir det slutt mellom dere etter bare noen måneder etter at du ble mamma. Ja. Vil du fortelle om det? Det er jo 2 veldig viktige hendelser i livet. For de aller fleste når man får barn. Og også det å gå hjem med et brudd. Da. Mm. Og veldig mange har gjort det. Ikke sant? Begge deler. Men ikke så nært hverandre i tid. Nei. Og det har jo ganske store konsekvenser. Og... Det gjør jo selvfølgelig veldig mye med livet og hverdagen. Da. Mm.
Og så synes jeg det er litt vanskelig å snakke om det også, fordi det nettopp involverer så mange andre enn meg. Mm. Og mennesker jeg jo har veldig respekt for, da, og som jeg jo har i livet mitt per i dag. Mm. For det vet vi jo alle som går gjennom et brudd og har barn, så har du jo noen. Du har noen gode følgesvenner for livet, ja. Der, faktisk. Mm, faktisk har det det, altså. Og det synes jeg har løst seg veldig bra nå, da. Mm. Så jeg lever godt med det nå. Mm. Og synes at det er gode relasjoner både her og der, og at vi får det til å funke, da. Mm. Så det er jeg utrolig glad for. Ja. Mm. Men har du noe, hva skal jeg si, apropos verktøy og nøkler og sånn, har du noen ting du bevisst gjorde i den perioden som hjalp deg litt igjennom det? Altså det er lett å si når man er ferdig med det også. Mm. Eller liksom fordi at når du står midt inne i det, så er det noen ganger du kjenner at liksom, nå er det ryggen min holder på å brekke her, liksom. Mm. At jeg er så sliten. Ja. Så at det kan man jo også ha kjent, ikke sant? Men, og så skal det jo også sies at liksom, når du har et barn, da, som jeg elsker og valg på denne jord, så gjør det også ting ganske mye lettere. Ja. Ikke sant? For det er jo en veldig tydelig motivasjon. Ja. Mm. Så jeg tenker at det er noe, man vet jo hvorfor man har det. Det er jo en omstendighet som ikke bare har dukket opp helt fra intet, liksom. Nei, det er jo, ikke sant. Mm. Men det var veldig mye å prosessere for meg også, kan jeg si. Det sånn tar jo tid, da. Mm. Og liksom sortere og alt sånn. Mm. Vi skal se litt grann fremover også, for at du har ført opp noen fremtidsdrømmer. Så hvis vi skal se litt grann fremover på livslinja, da, så har du ført opp at du har lyst til å spille en rolle som er litt alvorlig. Altså det med tanke på skuespiller, ikke sant? Ja. Mm. Det tenker jeg kunne vært litt gøy. Ja. Fordi alt jeg har gjort er tull, ja. På en måte. Ja, det er det. Ja. Det er liksom... Ja, det er jo humororientert, da. Ja, da. Men det er liksom på en måte alltid et sånt univers. Det er egentlig bare sånn for min egen del, at det kunne vært gøy å prøve. Ja. Så er det ofte sånn at du ser deg selv veldig mye utenifra. Hvorfor gjør jeg det? Det kommer ikke alltid innifra. Fordi du parodierer egentlig bare andre mennesker, for du har sett hvordan de ser ut når de gjør forskjellige ting. Mm. Og så gjør du det på en måte, da. Ja. Så det å prøve noe som kommer innifra, hadde jo vært gøy. Ja, ja. Ja. Men du, hvis du skal tenke fremover til du er 70, 75, 80, hva gruer du deg til, og hva gleder du deg til? Jeg tenker at ikke det er noe høydere alltid å bli eldre, da. Altså, nei. Hvis man har god helse, så er det jo fint, men for mange gjør det jo ofte, det kan jo være veldig vanskelig, da. Vi har jo snakket om her før også dette med at jeg regner med at de aller lykkeligste i hele verden er liksom norske eldre kvinner med god råd, god helse og ok økonomi. Ja. Altså, det er jo så good news, liksom. Ja, ja. Fordi det sammenfatter jo, eller sammenfaller egentlig med min opplevelse av livet også, at det blir bedre. Mm. Det er bare fordi at man skjønner bare mer, liksom. Mm. Litt sånn. Det blir rikere, og du står stødigere i det. Ja. Ikke sant? En dypere forståelse. Ja, en dypere forståelse er det. Ja. Godt sagt. Ja, det var jo det. Ja. Nå skal vi se om det blir en dypere forståelse for deg, Kristine, i 80-årsdagen din. Ragnhild skal skrive ferdig talen, så vi skal ta en liten pause. Og til dere som lytter, når vi kommer tilbake, er vi direkte inne i 80-årsdagen til Kristine. Jeg fungerer som vanlig som toastmaster, mens Ragnhild er jubilantens gode gamle venninne. Kan jeg bare få et lite glass så jeg kan legge bissen mitt i, når vi går i gang snart? For en reise vi er på alle mulige måter her i dag. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Nå er det din gode gamle venninne Ragnhild som vil si noen ord. Kjære deg, Kristine. 17. august, og egentlig 2 uker inn i 80-årene. På selve dagen feiret jeg med familien og barnebarna på fjellet. Det vet jeg. Men nå er vi her. Jeg blir å grine allerede. Okay. Her er det ikke trist, altså. Her er vi. Hele håndballaget. Endelig. Med senkede skuldre, varme, fornøyde. I nesten 40 år har vi 8 farta rundt til kamper og moro i Stavanger, Sandanger, Sarpsborg, Strømstad, Stockholm, vunnet, tapt og vunnet igjen med din iver,
strategiske teft og intense vinnerlyst, din seiershunger som drivkraft. Og når du ikke har spilt selv, har du vært vår lagleder, vår største cheerleader, alltid heiene på sidelinjen, alltid forrest, på beste plass. Eller over telefon og høyttaler, som da du fikk rollen i den aldrende sølvreven på Broadway, og var med oss likevel. Og det har du vært fra andre scener og podier. For med årene har du fått brukt så mange av dine talenter. Du skuespiller nå. Ennå. Langt utover sketsjer, komikk, nyheter, værmeldinger, bakeprogrammer og morgensendinger, og ikke minst nattsendinger på radioen. Men da du utvidet opplegget vårt til revy, og vi startet som reisende teaterfant i 70-årene, og det litt morsomt å se hvordan serielidenskapene dine har blitt kombolidenskaper, håndball og teater, og jentetur. Ikke til Maldivene, men til Mosambik, via Harare, hvor du meldte oss på håndballcup og oldiesrevy. Nesten helt som i Løvenes konge. Stolt, storsinnet og ryddelig. Tenksom og belest. Lite begeistret for quick fix. Alltid kunnskapshungrig. Og en mester til både å gjenkjenne og bruke kunnskap for verktøy i hverdagen. Planlagt, kontrollert og organisert. Sterk og tydelig. Viljesterk og seriøs. I takt med deg selv. En elsker av rett fremhet. Åpen og ærlig. Med latter som verktøy til både kriser og hverdager. Og med en utrolig evne til å legge merke til hva som faktisk går bra. Det positive som finnes i selv nedlag, kaos og uro. En ekspert i å legge merke til fordelene og gevinstene ved absolutt alle anledninger. I alle fall når du får en tenksom, reflekterende pause. Så god til å sette fokus på det gode, på styrker. Og nå sitter vi her, høyt over elven. Ser ned på elefantene som krysser elveleie, og på bålet som brenner langsomt og lunt. En perfekt avslutning etter safarien. For en reise det har vært, både hit og i livet. Særlig etter at du kastet sirkusdirektøren på hyllen. Han du kastet deg over i et plutselig innfall av å slå ut håret, blir mer løsloppen og gi faen den tredje mannen, før den fjerde og endelige. Og definitivt den beste, den diagnosefri forfatteren som jeg påstod var litt kjedelig, men Kjersti insisterte på var ganske gøy av. Full konsensus fra oss når det gjaldt det valget, faktisk. Sirkusdirektøren, den tredje, var en feilvare. Han var det, for samlingen og livslinja. Men han lærte deg å balansere på line. En dynamisk og slakk line. Ikke høyt under sirkustaket, heldigvis. Men spent over en liten halvmeter over manesjen. En slakk line gir en utfordring i forhold til balanse og kroppskontroll. Og den øvelsen tror jeg lærte deg å balansere intuisjon og logikk, brutalitet og veverhet, styrke og sensitivitet på en helt ny måte. Du ble smidigere. Du ble bedre til å kombinere, integrere, sentrere, til å danse på line rent mentalt. Ikke motorisk da. Der er det annerledes. Ikke fordi du har blitt sløvet med alderen, men fordi du tillater å la monsteret slippe ut igjen. Håndballmonstret, som er den absolutt beste versjonen av seg selv. Både på banen, scenen og her med oss. Klok ugle, freidig sølvrev, stødig løvinne og venninne. Nå skal vi chille. Vi skal nyte kvelden. La den bli lang. Legge flere kubber på bålet. Gratulerer, kjære deg. Tusen takk. Gratulerer. Det var en veldig fin tale. Tusen takk. Hva tror du? Kunne du ha feiret bursdagen din i Afrika? Man skal aldri si aldri. Det høres jo fantastisk ut å være på en safari. Det har jeg aldri vært. Men det er ikke helt usannsynlig at det hadde vært en feiring på dagen med familie, og så en sånn samling et annet sted. Ja. Hva tenker du om sirkusdirektøren og mannevalgene? Ja, at det var både... At det virker som at man ser for seg at her kan det bli noen flere... Et par tre til. Snakket ikke du om den fjerde mannen, eller et eller annet? Jo, i Lykke, familien Lykke. Ja. Ja, det er derfor jeg lar den fjerde. Ja, for det. At man, man begynner man å slekte på de man spiller. Jeg summa summarum, Kristine, så ble det et spennende liv. Tusen takk for at du kom hit. Det har vært utrolig fint å ha deg her. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg kommer til å tenke litt på bestemoren din, faktisk. Fremover, merker jeg. Ja, hun har vært å tenke på. Hun er...
Mm. Den er fantastisk. Ja. Tusen takk til deg som har hørt på denne episoden av Summa Summarum. Hvis du likte den, blir vi kjempeglade hvis du legger inn en anmeldelse i den podcast-appen du bruker. Og dette er faktisk siste episode i sesong 2. Men hvis du savner oss, så kan du høre på noen av de andre episodene som ligger ute. Vi har hatt mange spennende gjester. Siv Jensen, Linn Skåber, Live Nelvik, Silje Nordnes, Solveig Kloppen, for å nevne noen. Tusen takk for at du lytter på Summa Summarum, og god jul fra oss! En podcast fra Egmont People.